Ja, her vi snart i gang med 1000 meter for menn. Vi har hatt et lite prøvepar. Den norske juniorer som gikk rundt 1.20. Dette ingen norsk junior. Det derimot Brendan Eppert som skal gå i det første paret mot Pavel Sigmund. Og som Karen Marie sa, vi optimister. Fordi i det siste par i dag skal vi ha Odne Søndrål, og det vel han vi først og fremst må håpe på av våre. Men Grunde Njøs og Roger Strøm skal så gå, men Odnes prestasjoner, spesielt på 1000 meter i år, det skaper jo forventninger. Ja, det gjør det. Han har vært veldig stabil på 1000 meter i år, langt mer stabil enn han har vært på 1500. Og før mesterskapet så har vi jo egentlig hatt mest trua på han på 1000 meter. Han har jo gått på 1.11,94 og en av to løpere som har klart å gå under 1.12 blank. Den andre jo verdensrekordholderen Manon Bukhori som 1.11,67. Men nå først altså Eppert og Sigmund. Og det nok så jevnt opp til første 200 meter med Eppert en tanke foran på 17.4. En bra åpning av Eppert. Og kommer godt igjennom den innersvingen, kommer litt langt ut og går en bra første runde her, Eppert. Han har en personrekord på 1.13,9, mens Sigmund har 1.14,1. Nå blir Sigmund hengende ganske langt etter. Det blitt en 7-8 meter. Baserer nå på 45,3 og har en runde på 27,9. Det to tiendeler foran et skjema til 1.15. Det krever en siste runde på 29,5, og Eppert begynner å bli stiv på vekningssida der. Ja, men han bør vel klare dette når han har siste hindre. Det kan vel tyde på at forholdene her i dag ikke kan gi oss tider ned mot 1.12. Ja, det blir 1.16,03 på Eppert og 1.16,24 på Pavel Sigmund. En svak avslutning av Eppert, og jeg tror vi får la dem gå litt, se litt på Grunde og de andre før vi kan anslå noe slutt i. Banerekorden, den har jo Dan Jansen satt i februar 94 under olympiske leker, da han tok gullet på 1.12,43. Nå det altså Grunde Njøs mot Mathias Pfeiffer fra Tyskland. De har temmelig like personlige rekorder. Det kan bli et jevnt løp. Grunde har jo slitet med strekken sin og hadde litt vondt etter 500 meter sin i går, men følte i dag tidlig at det var greit å starte på den igjen. Vi får håpe han ikke kjenner noe mer til det. Han leverte jo to gode 500 meter i går, Grunde Njøs, når vi tenker på at han har hatt en skadeperiode bak seg. Det litt glissent i Vikingskip i dag. Det vel ikke mer enn 1500 tilskuere. Men de i hvert fall med når det norske løpere som går. Ja, Pfeiffer er for tidlig ute. Vi ser det her at han gjør et forsøk på å komme av gårde. Lure starteren, men det ikke lett. Nei, her får du ikke noe gratis, så det var grov den da, av tyskeren. Ja, vi så den i hvert fall, og jeg tror alle som så på den skjermen så det samme. Grunde like konsentrert. 17.4 hadde altså Eppert på sin første 200. Ja, der kommer de godt av gårde. Grunde vel såpass rask på de første at han i hvert fall skal være på høyde med Pfeiffer ved utgangen av svingen. Det vel en liten tanke etter. Og de åpner på 17 blank.
Det en åpning der det bør ligge, og nå går Grunde en god yttresving og kjører seg inn på Pfeiffer, og nå må du dra godt ut på den vekslingssiden, og så må du parere innersvingen. Ja, nå går Grunde virkelig godt her. Han var nok litt forsiktig i starten på grunn av denne skaden, men nå har han dratt det skikkelig på denne mellomrunden. 44-3, en runde på 27-2 og ett sekund foran Eppert. Det meget sterkt dette her av Grunde. Blir litt høy gjennom den yttersvingen. Nå må du sitte han ned og bruke kreftene inn mot mål. Ja, det de siste meterne nå som tøffe på 1000 meter. Pfeiffer kommer i indre, men Grunde har vel såpass stort forsprang at han kan klare det. Men han helt stiv ved utgangen. Og det blir Pfeiffer som trekker det lengste strå her. 1.14.80 og 1.14.91 på Grunde Njøs, som hadde en sterk forsering fra 200 til 600 meter, men så ble det for tungt i siste sving. Ja, de to innersvingene der i mellomrunden, de veldig tøffe, og det jo en fordel på 1000 meter å ha første indre. Og med Grundes bakgrunn lite fartstrening, så det klart at den 1000 meteren ble tøff, spesielt da på de siste 300 meterne. Frode Rønning noterer Grunde Njøs 1.14.91, registrerer at han hadde problemer på slutten. Det hadde han vel også forventet med den treninga Grunde har bak seg nå. Men vi skal være tilfredse med Grunde. Han kommer tilbake. Han har vist før at han kan ta skrittet helt opp på pallen når han i skikkelig slag. Thomas Swist fra Polen og Michael Künzel fra Tyskland. Künzel har 1.13.6, mens Swist har 1.13.5 som personlig rekorder. Åpner på 17.2. Begge kommer godt inn, og så faller Swist. Oi, han gikk helt over vantet. Får håpe han ikke slo seg. Ja, vi så at Shirahata skadet seg i går da han falt på 1500 meter. Det ser ut som det gikk bra. Ja. Så skummelt ut, men jeg tror det gikk bra med Swist. Det går rolig her med Künzel. Ja, Künzel følte seg hindret og sklir bare gjennom denne 1000 meter. Han får da gå om igjen etter siste par. Ja, og så tar de tyske lederne initiativet og bare vinkler den opp og får den på benken. Ja, da skal han gå etter det 12. paret. Det 12. par utgjør Odne Søndrål og Junichi Inoue fra Japan. Vi ser her hvordan Swist sannsynligvis tråkker på en kloss. Det ser i hvert fall slik ut, og så går han helt over disse mattene og forsvinner på baksida. Ja, vi ser jo helt klart at han blir hindret her i Künzel. Så det helt korrekt at han skal få gå sitt løp om igjen. Neil Marshall, Roger Strøm. Roger har altså en bronsemedalje fra i går på 500 meter. Neil Marshall svikta vel litt på 1500 meter i går i paret mot Malabu, mot Noake. Ja, det var Neil Marshall som tok den. Roger Strøm også kan være i stand til å gå gode 1000 meter. Han jo kjempeslag for tida, og han kan i et heldig øyeblikk blande seg opp i helt opp i tetskiktet og lukte på pallen igjen. Ja, vi skal ha Roger foran Marshall, og helst også foran Mathias Pfeiffer, som leder til nå med 1.14.80. Han i hvert fall god nok til det, Roger. Tok altså sin første internasjonale medalje i går. Har en lang karriere. Der da. Best åpning har
Pfeiffer med 17 blank. Og Roger burde vel være så rask på de første 200 meter at han har en klar ledelse på Neil Marshall, hvilket han også har, og åpner på 16.8. Ja, sterk åpning, kommer godt inn, er jo ustø ved inngangen til svingen, Roger. Ja, helt opp i ryggen nå på Neil Marshall, og sklir opp på siden av han. Har ingen problemer så langt med kanadieren. Nå hadde Pfeiffer 44.7. Og Roger har nå skaffet seg 10-12 meter, 44-5 på Roger, og to tideler foran. Kom litt trangt inn i den innersvingen, Roger. Nå må du sitte ned og jobbe helt inn. Det er først og fremst herfra inn det avgjøres. Ja, har Neil Marshall noe på lager nå, så har han en liten mulighet. Han nærmer seg noe. Han jo vant til å gå lengre distanser enn 1000. Og kommer nå voldsomt på Roger, som må forsvare seg ytre. Men jeg tror Roger klarer å holde dette helt inn, eller blir det Marshall? Ja, jeg er redd det blir Marshall. 1.14.76 og 1.14.84 på Roger Strøm. Første og tredje plass. Roger klarte altså ikke Marshall, og han klarte heller ikke Pfeiffer på 1000 meter. Nei, det var ikke noe toppløp av Roger Strøm dette her. Det var noen små ustøheter, og fikk liksom ikke det rette spruten over og flyten. Nei, det viser altså nok en gang at løpere som har steirevne til over 1000 meter, som Neil Marshall, som en av verdens beste 1500 meter løpere, han tar mye på de siste 300 meterne. Da det Sergej Klevtsjenia fra Russland, Peter Adeberg fra Tyskland. Og Sergej Klevtsjenia, han skal vi virkelig være oppmerksomme på. Han tok sølv på 500 meter i går. Han vant begge 1000 meterne i sprint-VM i Herrenfeen. Og åpner veldig bra her. 15.2 står det på Marshall, var vel ikke det, det var 16.8 nå på Klevtsjenia. Det er en bra åpning, fikk roa seg godt også, og klyver godt igjennom den innersvingen, kommer godt ut på vekslingssida. Det er bra dette her av Klevtsjenia så langt. Ja, Peter Adberg blir hengende langt etter. Han går jo så elegant og fint, denne russeren, at er han i slag, så kan han klatre helt til topps. 45.1 hadde Marshall, og ett sekund foran er Klevtsjenia nå. Meget sterkt dette er Klevtsjenia, som krysser foran Peter Adeberg. Han må bare sitte ned, og det gjør han. Det går bra for Klevtsjenia dette her. Ja, og han har siste indre. Holder fortsatt stor fart. Står den svingen også meget bra. Bedre enn de fleste gjør på 1000 meter når det gjelder sprintere. Og tiden blir meget sterk. Ja, klokka stoppet ikke, men Adberg fikk 1.14.57. Det nok korrekt, men han var vel ned på 13-tallet. Han var godt ned på 13-tallet, 1.13.5 cirka. Så vi ser hva som skjer her. Vi hadde altså dette trøblet med fotocellen er ute av stilling, blir det sagt, og det skaper problemer. Vi så det også da Marshall passerte 200 meter. Han fikk 15.2 og var jo langt etter, var etter Roger da. Det kan da skje at vi får manuelle tider på denne 1000 meteren. Ja. Man går jo helt klart i tet. Men det paret her er det beste. Peter Adeberg har 1.14.57, Neil Marshall 1.14.76, men foran der skal altså Klevtsjenia være. Det var et sterkt løp av Klevtsjenia, det kommer han helt klart høyt opp med. Han gjennomførte denne distansen veldig bra. Han virker jo så sikker teknisk, Klevtsjenia, både på 500 meter og på 1000 meter. Det er sjelden vi ser noe feil i det hele tatt. Ja, det er sjelden, og han har en meget bra teknikk. Og Svein Inge Strugstad venter å kalle til start. Ja, vi må jo ha tiden til Klevtsjenia. Nå ser det ut som de skal kjøre videre her.
Ja. Vi fortsetter da med Magnus Enfeldt og Jakob Jan Løvang fra Nederland. Det Enfeldt som har best personlig rekord av disse to. 1.13,4. Løvang har 1.13,9. Ja, vi har altså ikke fått tiden til Sergej Knusjenja enda, men jeg vil tro at han var under 1.14 blank. Og her det temmelig likt opp til 200 meter. 17,4 på Enfeldt. Det var litt mer beskjeden åpning. Kommer litt trangt inn I den innersvingen Enfeldt. Ja, det helt lik avstand mellom disse to. Kjører Levang godt mot sin innersving. Og klarer han den bra nå, så har han mulighet til å overta. Men Enfeldt gikk godt I sin ytre. Og 45,3, 27,9 på den runden. Ja, og det ikke av de topptider akkurat dette her, men nå ser det ut til at Enfeldt den som avslutter sterkest. Ja, de var halv sekunde etter passeringen til Klevsjenja Adeberg. Det svensken som sterkest her nå, har fordelen av siste indre. Og får 1.15,26, 1.15,79 på Løvang. Midt på 6. og 7. plass. Ja, fortsatt så står Peter Adelberg øverst på lista her med 1.14,57. Og vi mangler fortsatt tiden altså på Klevsjenja. Men den kommer vel etter hvert. Det hadde vel kanskje vært en fordel for de løperne som skal gå, at de vet hva denne tiden De på vekslingssida vet nok sånn cirka hva den tida og det blir nok sekundert ganske raskt etter den, ja. Shakshak Bayev fra Kazakhstan, Kevin Overland fra Kanada. Kevin Overland har en meget sterk personrekord. Han har vært helt ned på 1.12,1. Shakshak Bayev har en personrekord sekundet svakere, men det Shakshak Bayev som først til 200 meter her på 16,9. Og det to tidligere foran Klevsjenja. En sterk åpning av Shakshak Bayev. Nå kommer derimot Kevin Overland og glir bedre nedover den vekslingssida. Fortsatt går det bra med Shakshak Bayev I ytre. Vi vil fortsatt ha en liten ledelse. Men det spørs vel om ikke Overland kommer på den siste runden her. 45 blank og 27,9. Og begynner Shakshak Bayev å bli stiv. Det begynner også Overland å gjøre. Det så ut som Overland skulle klare dette her på siste runden. Og nå kommer Shakshak Bayev tilbake. Ja, tok seg skikkelig sammen her nå. Og ser muligheten til å klare dette gjennom sin innersving, og det gjør han meget elegant. Det var fin opphenting her av Shakshak Bayev. Sterk avslutning også. 1.15,22. Holder bare til 7. plass. 1.16 blank på Overland. Og de tidene som vi sammenligner her med nå, det må jo være tidene til passeringen til Peder Adeberg. Og da må vi bare være klar over at Klevsjenja hadde langt bedre passeringstider. Litt uheldig var Shakshak Bayev I svingen, var ned med hånden, men klarte å holde seg på beina. Da det Casey Fitzgerald fra USA og Alexander Kibalko fra Russland. Fitzgerald når han I form I hvert fall, meget
god på denne distansen. Han vant 1000 meteren I verdenscupen på Valle Hovin før jul. Her han litt på etterskudd. Vi åpner på 17-1. Og godt nå Fritz Randolph går en god indre sving og kommer godt ut på vekslingssida og får roa seg ned mot den ytre. De ligger I midlertid etter åpninga til Klevsjenia. Og Kibalko henger meget bra med her. Det kan vel tyde på at Fritz Randolph ikke I toppslag. 44-7 og 27-5. Nå begynner Kibalko å bli stiv og veldig rett I knea I sin indre. Og de ligger seks tideler bak passeringen til Klevsjenia. Hvis Fritz Randolph har det han skal ha inn nå, så tror jeg kanskje at han kan redde pareseieren her. Det gjør han. Et 14-64 inn på tredjeplass skal vel det egentlig være, for det ikke Peter Alberg som leder. Kibalko får 1.14,81 og skal vel da inn på sjetteplassen. Da har vi gjort unna åtte par, og det gjenstår fire. Vi har Sylvain Bouchard, Roland Bronner nå. Miabe Chagall I det neste, Van Velde Horry og så Søndrål Inoue. Også disse to løperne vanligvis sterke på 1000 meter. Har sterke personrekorder. Bouchard har vært helt nede på 1.12,2. Mens Bronner har 1.13,2 og 17.3 I åpningen på Bronner. Bronner jo har gått en god del 1500 meter løper og løp også og pleier å gå gode avslutninger. 1.13,30 har Klevsjenia fått, og da vet vi I hvert fall det. Det leder han ganske klart på. 44-9 og 27-5 på Bouchard. Bouchard går godt gjennom den yttersvingen. Der fikk han et glippskjær. Det kostet mye og mistet mye fart på det I utgangen. Bouchard nok så sterk gjennom sin indre nå at han burde klare Roland Bronner, som I midlertid går bra I sin ytre, forsvarer seg med alt han har. Men så måtte han opp litt og veldig stiv og taper Pare mot Bouchard. 1.14,65. Og det betyr at han går inn på fjerdeplass. Etter Klevsjenia, Adelberg og Fitz Randolph. Leder jo med 1.2 sekunder Klevsjenia. Og det mye. Bouchard var nede med han også. Det ganske hardt trøkk I svingene også på 1000 meter. Farten stor. Og det skal vi nok få se nå, for nå kommer det to som virkelig I stand til å kjempe mot Klevsjenias 1.13,30. Yukinori Miabe har tatt mange seire på 1000 meter han. Det samme har Sunyol Chagall fra Sør-Korea. 16.8. Mener jeg Klevsjenia har I sin åpning på 200 meter. Og de her nok I stand til å kopiere det. Det vel Chagall som den hurtigste av disse to på de første meterne. Miabe kommer vel litt på etterskudd. 16.8 hadde altså Klevsjenia. Og 16.8 har Chagall. Sterk åpning av Chagall også, som går meget godt I første halvdel av den ytre svingen. Klyver godt ut også, får en fin rygg nedover vekslingssida der og kjører inn Miabe. Har et godt tak på japaneren her nå. Denne gangen så hadde Klevsjenia 44-1. Jeg tror Chagall, som litt ustø, kan klare å matche det også.
passerer nå på 44-2 og tideler bak. Men han holder seg godt nede ennå. Det ser bra ut dette her for Chagall. Han begynner å få det da. Ja, han gjør det. Men han er så energisk og klarer å holde seg ned og få skyvet og slår jo fullstendig knockout på Miabe her. Men klarer han 1.13.30 som tiden han skal slå? Nei, det blir 1.14.16 og 1.15.73 på Miabe som virkelig skuffet her. Men Chagall altså inn på andreplassen bak Klevsjenia. Vi ser jo på de typiske sprinterne hvordan de får det de 200-300 siste meterne. Enkelte blir jo stokkstive. Og det der altså vi håper at Odne Søndrål skal ha litt å hente. Han ligger som regel litt etter både på passering 200 og også 600, men på de siste 400 meterne så har han sin styrke på 1000. Og vi håper han har det i dag. Gerard van Velde fra Nederland. Og Manabu Hori fra Japan. Det verdensrekordholderen. Han har 1.11.67. Van Velde har 1.12.36 og sterk i avslutningen på 1000 meter. Her det Manabu Hori som skaffer seg en klar ledelse. Åpner på 16.8, samme som Klevsjenia. Litt smal inngangen, treffer på yttersvingen litt tidlig Hori, men nå kryper han godt sammen. Gikk siste halvdel godt. Ja, han var uheldig på 500 meter i går, i hvert fall den andre 500 meteren. Den satt ikke som den skulle, og ble forbigått av Roger Strøm. Nå har han 6-7 meter på Van Velde. 44-1, det det samme som Klevsjenia. Kommer også tidlig på den svingen og blir litt høy, men klarer å flytte av beina. Får farten opp, men begynner å merke kjøret betydelig nå, Hori. Ja, han har siste ytre også. Det kan nok bli en lang og tung sving. Og Van Velde kommer fort nå, veldig fort også, men han også dyktig sliten. Det 1.13.30 det handler om, og de passerer den og klarer det ikke. Men 1.14.25 på Van Velde, inn på tredjeplass, og fjerdeplass på Hori med 1.14.41. Ja. Så det siste par med Odne Søndrål og Junichi Inoue fra Japan. Odne har en annenplass fra 1500 i går. Her sitter Steinar og veldig spent på Odne Søndrål. Det vi også. Odne gikk altså i Calgary på 1.11.94. Nei. Her var det ikke rolig nok. Han fikk ikke helt startposisjon og sklei ut. Inoue, han har 1.12.47 som personlig rekord. Det altså Klevsjenia, 1.13.30. Chagall, 1.14.16. Og så Van Velde, 1.14.25. Her det ganske stort sprang fra Klevsjenia til Chagall. Klevsjenia har gått meget godt. Ja, det var ikke helt rolig Inoue heller. Men de kom nå fra gårde. Vi må vel regne med at Odne kan få problemer med Klevsjenias 16.8 på de første 200. Men han har en ledelse faktisk her på Inoue. Ja, litt grann. Og 17.1, det bra Odne. Ja, knallåpning det av Odne Søndrål. Treffer inngangen der. Det ser meget bra ut så langt av Odne. Og Inoue går også meget sterkt. Han kommer til å krype nærmere Odne nå. Og bare 5-6 meter etter ved inngangen til svingen og kommer til å overta ledelsen. Og så faller han, men han hindrer ikke Odne. Inoue falt, og Odne passerer
på 44-4, tre tideler etter Trevchenia. Dette kan gå! Det kan gå, det store sannsynlig for at Odne skal klare det. Ingen som går bedre siste runder enn Odne. Skal du klare å ta din første internasjonale gullmedalje, Odne? Du har fortjent det. Du har sølv fra I går, og du har sølv fra OL I Albertville. Da det ikke langt igjen. 1.13,78 på Odne Sønderål. Det en annen plass nok en gang. Det dessverre nok en sølvmedalje, men du verden, det godt forsøk han gjør på å ta Sergej Klevchenia. Da utfallet slik at Sergej Klevchenia vinner med 1.13,30. Odne Sønderål 1.13,78. Og Sun-Yol Chagall fra Sør-Korea tar bronsemedaljen med 1.14,16. Innoe falt og hindret ikke Odne særlig. Det ble altså nok en sølvmedalje til Hallingen. Og med det så sitter vi over til Holmenkollen. Centimeter te veel te hoeven rijden, ja, zo moet het wel, dat is wel het uitgangspunt. Maar als je dan op een blokje trapt, ben je reddeloos verloren. We weten nu de nummers 1, 2 en 3, maar we weten het nog niet helemaal natuurlijk, want we hebben die ene Duitser nog. Laten we die niet vergeten, Michael Künzel moet nog overrijden. Dus het brons wordt door dit publiek wel gekoesterd als een mooie prijs. Sønderål beschouwde het als een troostprijs, maar het kan nog zuurder voor hem worden als die Künzel nog over mag rijden. En een greep zou doen nog naar de medailles. Van Velde weet dat hij ernaast heeft gegrepen. Weer vierde. Hoe vaak is Van Velde al niet vierde geworden? Het begon in Albertville tijdens de Olympische Spelen. Net naast een medaille. Muratov en Klevchenia. Ja. Maar ook hij is nog niet zeker natuurlijk. Ja. Nou wel. Daar durf ik een beetje op te leggen. Ja. 1.13,30. Ja, daar duikt Künzel niet onder. Zolang de scheidsrechter niet gefloten heeft, is de wedstrijd niet afgelopen. Hé, wat krijgen we nou? Sønderål tweede. Ja, natuurlijk. 1.13,78. De troostprijs is niet brons, maar is zilver. Klevchenia wint. Sønderål tweede. Sung-Yul Yegal derde. Van Velde vierde.